I løpet av bare 2 måneder så har våre første gjester blitt et verdensomspennende fenomen. Med mer enn 200 millioner treff på YouTube så blir de nå tatt imot som popstjerner verden over, og alt på grunn av denne låta her. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Her er Ylvis! Det er så hyggelig å ha dere her, Emily. Thank you. Og ettersom vi har skjønt, dere skal også til Oslo Spektrum. Ja, det skal vi. Ja, vi skal rett og slett til Oslo Spektrum. Ja. Det var faktisk sånn at vi for 2 år siden så booket vi på, så tenkte vi, hadde det ikke vært gøy å gjøre noe i Spektrum, og så booket vi datoen 28. februar 2014, og så gikk det en liten stund, og så plutselig ble det litt sånn vel populært å reise til Spektrum, og tenkte vi kan gjøre noe annet, vi skal gjøre noe andre greier. Men så dagen så tenkte vi skal ikke spørre om den datoen fortsatt er ledig. Og det var han. Så 28. februar, Spektrum. Det er gøy. Ja, men du, først må vi bare si gratulerer med en helt sinnssvak suksess. Det er veldig kult. Hvordan har det vært? Det er 2 måneder som har... Det har vært hektisk på en kul måte. Helt surrealistisk. Det er veldig spesielt når sånne ting skjer. Og vi har vel... Det føles på en måte som en sånn godstog som bare har kommet kjørende, og så har vi falt opp i en eller annen vogn, og så er det ingen som har funnet ut ennå at vi kjører hjemme der. Vi ligger vel mer sånn skraper ned i den plogen der. Sånn. Ja. Like før vi faller av. Men nei, det har vært helt sykt. Men jeg tror nordmenn er ganske stolte av dere, altså. Altså, jeg merker... Ja. Det er jo veldig hyggelig sagt. Ja, jeg mener det, for at... Det er jo bare en dum sang om en rev. Det er jo ikke... Jo, men man blir litt sånn her... Det er vanskelig å forholde seg til det der som nordmann, sant? Fordi at vi skal jo på en måte ikke slå oss på bryst, og vi skal ikke... Vi var jo over på en sånn helt spesiell tur akkurat når det skjedde, sant? Og da var vi liksom i Los Angeles, og vi var i Las Vegas, og måtte liksom bare fly kjapt inn, og sånt. Og så hadde vi med oss videokamera hele tiden, og tenkte vi skulle vise det i talkshow når vi kom hjem, men det var liksom så mye av det som føltes helt sånn... Det var liksom for fint nesten til å kunne vise i et humorshow, skjønner du? Ja, for da var det sånn... Var det privatjet og sånn? Ja, da er det liksom... Fordi at man ikke hadde tid, da, så sier liksom de der plateselskapene at dere skal være i Vegas i morgen tidlig og spille foran 20 000. Og vi hadde aldri hørt det før. Vi sier bare sånn, men det går jo ikke. Det går ikke. Yes. Yeah, you just take the jet and then... Og vi bare, OK. Vi sitter jo bare og ler, sant? Fordi at, hva er det? 2 revygutter fra Bergen. Hva er det dere driver med? Men så, og så filmet vi det og sånne ting. Men du kan liksom ikke vise det, for det ser bare sånn... For et norsk... Det er bra å ha sånn eget fotoalbum da, til man blir eldre. Ja, vi har et fotoalbum. Men jeg mener at dere må få lov til å slå dere litt på brystet nå, for vi synes dette er stas. Ja, men det er veldig hyggelig, ja. Det er kjekt. Men det, sånn, i første omgang, hvordan kom dere frem til hvilke lyder reven skulle si? Eller kunne si? Det var jo litt, vi måtte jo blande litt sånn underholdningsaspekt med, vi gjorde litt sånn research og søkte på YouTube da. Det var ikke så populært med rever på YouTube, back in the days, you know. Det som var litt morsomt da, var at vi på vei over til, når vi skulle i studio, for det var i New York, så tenkte vi, alt gikk veldig, veldig fort, og så tenkte vi at søren, vi må jo ha noen sånn skisser når vi kommer bort. Har ikke du de lydene på? Jo, vi satt på flyplassen, og liksom, vi må bare ha noen sånn forslag til hvilken lyd den reven skal lage, for det er en veldig spesiell idé, dette her. Vi innså jo det. Og da spilte vi inn noen sånne forslag. Her er den første forslaget som vi kom med. Men du må vise den, altså, han som blir så sint på slutten. Ja, en nummer 2, han blir litt mer hissig på slutten.
Men det er jo veldig gøy når man gjør det, da, og kommer til liksom noen produsenter som på en måte lager låter for Rihanna og Beyoncé og sier at dette har vi lyst til å gjøre. Det er ikke bare The Fox dere har hatt suksess med. Vegard, du har hatt stor suksess med også Stonehenge, The Cabin. Altså dere har hatt det, men det er du som har synger her. Cabin, også... Men også, du har også oppfylt drømmen din om å synge med Josh Groban. Ja, det har alltid vært en drøm. Ja. Du ligner jo veldig på Josh. Ja, ganske i alle fall. Det er noen som har sagt til meg at jeg ligner på en blanding mellom Harald Rønneberg og Josh Groban. Så det Her er det mye på en gang. Ja. Jeg tar tak i det, fordi at jeg synes jo at du ligner veldig på sønnen til Vegard, Mats. Ja. Så det er jo et slags triangel. Ja, han har jo litt den der... Men du, i alle duoer så har man jo egenskaper som utfyller hverandre. Ja. Bård, hvilke egenskaper er det Vegard har som du er misunnelig på? Som jeg er misunnelig på? Jeg vil ikke så mange. Nei, men det er jo en herlig sak. Jo, Vegard er veldig sånn... Kanskje det å komme tidsnok? Nei, jeg velger å komme for sent. Ja, okay. Jeg kunne ha skjerpet meg, men jeg bare gidder ikke. Jo, Vegard er veldig musikalsk. Veldig flink på sånn musikkteori og sånt. Det er ikke jeg. Dette er ubehagelig. Ja. Men han er like dårlig til å ta imot skritt som meg. Ja. Okay. Så det ser du på ansiktet. Men det er han jo. Ja, men hva tenker du hvis du skulle... sagt noe pent om broren din her? Han er jo veldig lang, da. Ja. Det er jo... Det er de ekstra Jeg er ikke veldig lang, skjønner du. Nei, det er det du alltid har trodd. Jeg er høyere enn deg, men jeg er fremdeles liten. Thank you. Yeah. Okay. Han er jo en morsom fyr. Så... Du blir flau av at jeg skryter deg, men du blir enda flau av å skryte. Ja, men jeg blir flau av hele greia. Jeg satt liksom, ok, nå skal jeg ta imot her, og så sitter du... Nei, vi skulle kjøre et sånt ordentlig... Ja, vi vurderte nå å instruere publikum og si... når dere skrøt hverandre. Ja, men du vet hva, det er misunner. Han er litt flinkere på sånne sosiale medier og sånt enn meg. Sosiale medier er jo flinkere sosialt, punktum. Ja, flinkere sosialt. Jeg er mer sånn som min sønn. Som jeg ligner veldig på. Jeg er usikker på om dette går ut over meg eller sønnen din. Nei, han er jo veldig ung fortsatt, så han er excused. Ja, så han har mye å vokse på. Men apropos sønnen din, hva syns barna dine om den suksessen som The Fox har vært? Jo, altså, han minstemann, han skjønner ikke så mye. Jeg har en på 6 som synes det er veldig stas. Og det byr jo på litt sånne tricky situasjoner, sant? Der hun kan gå rundt. Hun har nettopp fått seg en iPod, da. Så hun kan jo plutselig gå liksom på gaten med og plutselig bare What the fuck, sant? Ved siden av meg. Det er ikke tipptopp kult. Og så hvordan skal du da si det til meg? Jeg skjønner at du synes det er kjempeflott, og det er jo samme, men ikke gjør det, ok? Så, fy deg! Fy! Hva med dine barn? Mine barn er ikke så begeistret. De er veldig begeistret for By og Rønning sitt materiale. Ja. Okay. Nei, de synes vel det er kult, de også, på et vis. Men de er jo kommet til den alderen at det begynte å bli litt sånn flaut. Ja, for de er 12 og sånn? Ja, 12 og sånn. Og da er det litt mer sånn... De ser liksom på Supernytt og sånt i klassen, og da plutselig kommer det sånn nyhetssak om at nei, det er flaut. Ja. Men hvordan skal man følge opp en suksess som The Fox? Er det mulig? Jeg tror egentlig den neste sangen trenger ikke vi bruke så mye tid på, for den kommer til å gå til helvete uansett. Ja, altså hvis dette skulle på en måte være klimakset vårt, så er det jo helt greit. På en måte. Men vi skal jo fortsette å sikte høyt, selvfølgelig. Har dere noen nye låter i skuffen, eller? Ja, vi har jo alltid ideer, men det er veldig vanskelig å snakke om de nye ideene, for de høres skikkelig dårlig ut. Altså, til og med hvis vi hadde fortalt om den reveideen, så ville jo folk tenkt, er dere helt idioter? Skal dere lage det? Og vi har de tingene vi valgte å gå vekk ifra, for eksempel, når vi jeg satt og så på det dokumentet i stedet av revedokumentet, som da inneholder en del ting som vi ikke har med lenger. Og da tenker jeg liksom at, ok, det kunne jo like godt ha gått for dette, og gudene vet hvordan det gikk da. If a moose steals your food, can you tell him he is rude? Jeg vet ikke om det er verdens hit-stemning på det. If you see a friend get shot, can you testify or not? Dette er linjer som ikke kommer gjennom nåløyet. Ja. And if you get a conference call, can you answer it at all?
Men det er veldig vanskelig, det er vanskelig å vite også, da. Det er veldig interessant. Vi hadde jo en sånn radiosending for mange år siden der vi drev oss og ringte rundt og bøllet. Og da, blant annet, mens vi ventet på at noen skulle plukke opp telefonen, så lagde vi en sånn her regle, så var det sånn... Ja, det var bare du som... Ja, det var sånn... Ja, det var sånn... Ytterst på tissen sitter, tuppen på tissen sitter, hullet på tissen sitter, Og så gjorde vi bare det noen ganger. Og så begynte folk å plukke opp, og vi fikk sånn melding fra en sånn rektor på en skole at kan dere være så snill å liksom lage noe nytt nå, for hele skolen går rundt og synger på denne ytterst på tissen sitter, hullet på tissen sitter, og det er jo ikke... Det var bare noe vi sang under en summetone, liksom. Og mens vi ventet på... Den hører jeg at jeg har lyst til å se musikkvideo. Ja, det kan hende det blir vår neste sånn... Jeg skulle akkurat til å si at jeg lover at ingenting av dette vil bli laget. Så bare folk... Tuppen på tissen! Dere blir med videre, gutter, for nå skal vi få inn noen hyggelige karer som spiller i Norges tøffeste band. De er den største eksportvaren fra Stavanger siden olja, og har fans over hele verden, fra kongehuset til Metallica. Se på det her. Ta godt imot Erlend og Maciek fra Kvelertak! Så hyggelig. Velkommen hit, begge to. Tusen takk. Hyggelig å se dere. Jeg antar, for det er jo ikke mulig å ikke ha gjort det, jeg antar at dere har fått med dere The Fox. Jeg skal godt gjøre så ikke få med seg The Fox. Jeg har mer eller mindre ufrivillig fått den ett søgn på netthinna. det beklager det betyr bare Det er at litt sånn samme stilen som dere driver med, ikke det? Den Ja, vi musikken her. prøver på det, men jeg vet ikke om det er like vellykket. En dag. Men altså, det er helt åpenbart at skal man få suksess om dagen, så må man jo kombinere musikk med dyr. Gutta her har reven. Dere har Kvelertak-ugla. Ja. Den ugla har vært med oss siden vi startet bandet i 2007. Vi brukte den på første coveret vårt, og så har vi bare hatt den som en maskot siden da. Ja. Ja. Så, Men hvorfor ugle, liksom? nei, den er jo litt sånn som er. Det er dyr som liker å være sent oppe om nettene, er klokt og liker å ete mus.